Første gang jeg hørte om spermital, det var på studiet. At det ble snakket om at en utviklet dette. Og første gang jeg begynte å bruke det selv, det var vel i 2011. I mitt område er det variert bruk av spermital. Det er både ved helt vanlige inseminasjoner, så er det mye brukt ved omløpere, med kviger, og hvis en er litt usikker på brunsten. I min praksis så driver jeg med besetningsrådgivning i en del større melkekubesetninger, og der har vi mer eller mindre systematisk synkronisert dyr siden 2011, og inseminert enten med spermvital på dag 3 eller med vanlig sæd på dag 3 og 4. I praksisen så synkroniserer vi både kyr og kviger. På kyr så er det da som regel dyr som en ikke har klart å få kalv i på vanlig måte. Og på kviger så er det jo i økende grad et alternativ til gardsoksen. Som veterinær så er jeg forsiktig med å bestemme hvorvidt bonden skal bruke spermital eller vanlig sæd, men vi lar det være opp til deg. Og da er det stadig flere som velger å bruke spermital, både fordi det blir enklere med at du trenger bare å inseminere en gang, og at det da blir kostnadseffektivt. Jeg har inntrykk av at spermital ofte blir brukt på kviger fordi en er usikker på når brunsten starter. Så da vil en sikre seg litt i forhold til inseminasjonstidspunkt. Som veterinær så ser jeg et stort potensial for et kvart produkt som forbedrer og forenkler prosessen med å få kalv i kviger og kyr.